Barnepoliklinikken og habiliteringen er dagavdelingene til barne- og ungdomsklinikken. Hit kommer barn fra hele Midt-Norge og møter flere yrkesgrupper. Barneleger, fysioterapeuter, psykologer, sykepleiere, pedagoger og ernæringsspesialister. Særlig barn med kroniske sykdommer som medfødt hjertefeil, mage-tarmsykdommer, astma og allergi eller diabetes kommer til jevnlige kontrolltimer ved poliklinikken. Det er ofte nødvendig med et tverrfaglig samarbeid mellom flere yrkesgrupper for å behandle barnas sykdom best mulig.